Hei, som vi har sett på før, når vi enten selger eller kjøper varer, så pleier vi å sende en faktura til kreditkundene våre, eller vi får en faktura fra våre leverandører. Det hender at det feil på fakturaer, eller at det feil på et av produktene, som gjør at vi må få sende et produkt tilbake, og da får vi stort sett en kreditnota som et bilag til regnskapet vårt. En kreditnota brukes altså for å korrigere feil på fakturaer. Vi skal ta et eksempel her først nå med varekjøp, altså at vi kjøper varer inn. Det firma Hystad Sport som kjøper ski fra Salomon. Vi begynner med en inngående faktura, der vi har kjøpt ski for 21 500 kroner. I tillegg kommer inngående merverdiavgift på 5375. Så vi er altså skyldig Salomon en sum på 26 875 kroner. Vi begynner med å føre det regnskapet. Til det så trenger vi kontoen 24010 Salomon AS. Det jo en leverandørgjeldskonto. Vi trenger kontoen 2710 inngående merverdiavgift. Og vi trenger kontoen 4300 varekjøp. Jeg synes det greiest å begynne med største summen, og det tilfellet her 26 875 kroner, som penger vi skylder Salomon AS. Derfor må vi sette det på kredit, konto 24010, Salomon AS. 26 875 kroner. 26 875, kredit 24010, Salomon AS. Av de 26875 kronene, så ser vi at 5375 inngående merverdiavgift. Det må vi da sette på kontoen 2710, inngående merverdiavgift, og da på debetside. 5375. Den resterende delen av beløpet, 21500 kroner, det selve varekjøpet. Så det setter vi på debetside på konto 4300 varekjøp. 21500. Når vi nå legger sammen de der to, så får vi summen 26875, og vi ser da at det samme sum på debetside og kreditside. Vel, vi har fått varene, vi har pakket ut varene, og så viser det at det en feil på et av parene. Et av skiparene. Vi sender skiparet tilbake til Salomon, som gir oss en kreditnota tilbake, så at vi slipper å betale for det ødelagte skiparet. Så 20. januar så får vi en kreditnota fra Salomon, som viser verdien av det skiparet som var ødelagt, og hvor mye moms det var på det. Skade på skipar, kroner 900, 25% merverdiavgift, kroner 200, sum minus 1100 kroner. Vi skal altså betale 1100 kroner mindre til Salomon, fordi det var feil på et par ski. De verdiene her må vi altså korrigere ut av den opprinnelige bokføringen, av den saldoen, unnskyld ikke saldoen, men av fakturaen som vi fikk her 12. januar, varekjøp per 15 dager, hvor vi ser at vi skylder Salomon AS 26875 kroner. Nå skylder vi det 1100 kroner mindre, så vi må korrigere kontoene. Altså reduserer vi gjelda til Salomon med å sette inn 1100 kroner på debet konto 2410 Salomon. 1100 kroner. Der ser jeg altså den 20. januar. Av de 1100 så 200 kroner inngående merverdiavgift. Da må vi fjerne det fra den kontoen også. Vi skal jo da betale mindre inngående merverdiavgift også. 200 kroner på kredit konto 2710. Inngående merverdiavgift. Vi må også korrigere varekjøpskontoen, for vi har kjøpt et par ski mindre. Da må vi trekke ut 900 kroner fra den også. 900 på kreditside, konto 4300, varekjøp. Og da ser vi her sånn at vi skylder Salomon mindre penger. Det jo fordi et av skiparene var ødelagt. Da går også varekostnadene, eller varekjøpet. Og vi ser også at vi skal betale mindre merverdiavgift, fordi det et par ski mindre. 27. Det var en faktura per 15 dager. 27. januar skal dette betales. Da skal vi gjøre opp gjelda vår til Salomon. Og da betaler vi med forfall. Vi betaler faktura fra 12. januar.
som var på 26.875. Men så trekker vi fra kreditnotan. Vi skal ikke betale det skiparet som ødelagt. Så det vi skal betale 25.775 kroner. De pengene tar vi ut av bankkontoen og betaler til Salomon AS. Så vi gjør opp gjelda vår. 25.775 på kredit, konto 1920 bankens skuld. Vi tar pengene ut av banken, og så gjør vi opp gjelda vår. 25.775 på debet, konto 24.010, Salomon AS. Og da har vi ført både selve varekjøpet, som var per 15 dager. Vi har korrigert ut kreditnotene på grunn av at det var feil på ett par ski. Og så har vi betalt det vi skylder Salomon når vi har trekt fra kreditnotene. Hvis vi for moros skyld vil sjekke at det her stemmer, så kan vi summere på begge sider her. 26.875. Og her sånn, begynner bakfra, så er det 5, det er 7, så kommer det en 1 her, da har vi 8, og vi har 26.875 kroner der også. Sånn. Dette er måten vi posterer en kreditnota ved varekjøp. Ta en titt på det bildet her, sett gjerne på pause, for nå skal jeg viske ut av tavla, og så skal jeg vise deg hvordan vi gjør det her når det er en kreditnota ved varesalg.